har jo vært mange drap gjennom Oslos historie. Det er jo en stor by. Men det er ett som skjedde en kald januardag i 1934, som aldri har sluttet å fascinere meg. Podcasten Gamle Greier er endelig tilbake med nye spennende historier fra Nasjonalbibliotekets samling. Den redselsfulle ulykken som inntraff i morges i Loendalen. I dag er tallet på de omkomne 74. Alt er i ruiner. I sesong 5 skal vi reise tilbake til 1700-tallet, hvor en ukjent sykdom rammer nasjonen, som er verre enn korona. Til 1800-tallets Halden, der en usannsynlig seriemorder slår til. Flammene slikket oppover veggene. Alle som sto utenfor var jo opptatt med hvordan de skulle få ut 16-åringen som var fanget inne i det brennende huset. Men ingen la merke til skikkelsen som snek seg bort. Alt dette og mye mer venter på deg i den kommende sesongen av Gamle Greier. Premiere torsdag 20. januar.